første med lavprispolitikk i 1977. Vi kjører beinhardt på rød-gul resept. Den virker alltid, det hjelper å tru. Vi guider nordmenn mot sunnere liv med nøkkelhull-symbol. Og vi er best når vi står på scenen mellom hver jord. Hver dag går teppet opp, vi gjør entré og kjører showet non-stop. Og vel så det, det er når vi sikter mot topp. Det blir suksess for stjernene på Rimi. Hver dag går teppet opp, da er vi der og kjører showet non-stop i røde klær. Vi sikter alltid mot topp, fordi vi er blant stjernene på Rimi. Vi redder dagen med brødgaranti og bleie bonuskort. Vi har en enkel og effektiv stil og sukkerfri kasse konsept. Stop, i røde klær. Vi sikter alltid mot topp, fordi